Godnatteventyr. Det er leggetid. Pappa Gris leser et godnatteventyr for Peppa og Georg. Og så levde prinsen og prinsessen, undulaten og frosken. Alle levde lykkelig alle sine dager. Slik gikk det. Godnatteventyret har fått Peppa og Georg til å sovne. Godnatt, små grisene mine. Georg er våken. Dinosaur! Grrr. Georg, din slemme gris, legg deg og sov! Men Georg er ikke trøtt. Georg, vi skal sove om natten, ikke leke. Jeg kan godt fortelle deg et godnatteventyr. Det var en gang en liten gris. Han het Georgius Gris. Og han skulle ut og tjene seg rik. Snart kom han til en skog. Liker du eventyret, Georg? Inni skogen var det et lite hus. Og inne i huset sto det en bolle med grøt. Georgius var veldig sulten, så han spiste opp alt. Nam, nam, nam. Men da han var ferdig, kom Lillebjørn inn i huset. Han sa, «Hei! Har du spist min magiske grøt?» Georgius sa, «Ja!» Lillebjørn sa, «Det var en magisk grøt! Den gjør at du blir veldig stor!» Og så begynte Georgius å vokse seg stor. Han vokste og vokste og vokste, til han var høyere enn alle trærne i skogen. Ferdig! Er du trøtt, Georg? Nei. Ikke lite grann engang? Nei. Nei vel, da får jeg fortsette historien. Lillebjørn sa det var en kiste som inneholdt en gullskatt, og at den var ved verdens ende. Men det er alt for langt for meg å gå, for jeg er alt for liten. Georgius sa, jeg kan bære deg dit. Og så gikk Georgius til verdens ende. Han gikk, og han gikk, og han gikk. Er du trøtt nå? Nei! Han gikk gjennom skog, over fjell, over hav. Og er du trøtt nå? Nei! Han gikk hele veien til verdens ende. Og fant en kiste med en gullskatt i. Og en stor drage. Grrr! Ja, en stor grønn drage med små vinger som pustet ild. Heldigvis var det en veldig snill drage. Og den sa, du kan få skatten. Men da begynte Georgius å krympe. Han krympet og krympet og krympet. Til han var den samme lille Georgius som han hadde vært før. Hvordan kommer vi oss hjem nå? Sa Lillebjørn. Jeg kan fly dere hjem, sa dragen. Så Georgius og Lillebjørn hoppet opp på dragens rygg og fløy hele veien hjem til det lille huset i skogen. Og så var det slutt. Georg har sovnet. Peppa har også sovnet. Peppa, ligger du ikke i senga di? Man skal sove om natten, ikke leke. God natt, små grisene mine. Drøm søtt. Peppa og Georg sover godt i de små sengene sine. Cowboyen Pedro. Det er en fin solskinnsdag. Pedro har fått nytt leketelt. Her kommer Peppa, Georg, Hasse Hund, Susi Sau og Unni Ulv. Hallo, Pedro! Hallo, Pedro! Howdy, alle sammen. Velkommen til cowboyleiren min. Jiha! Det er bare et telt. Det er en cowboyleir, hvor cowboyer sover om natten.
Har du tenkt å sove her i natt? Nei. Det kan bli litt skummelt. Men vi kan late som det er natt. Men det er ikke natt nå. Vi kan late som at sola er månen. Okay. Pedro, kan vi også være cowboyer? Ja, dere kan være mine partnere. Er cowboyene mine sultne, eller? Det kan du vedde på, ma'am. Det er sånn cowboyer snakker. Har resten av gutte- og jente-cowboyene også lyst på noe? Ja, gjerne, ma'am. Pleide cowboyene alltid å slå leir ved siden av mammas kjøkken? Nei, du er nødt til å late som at huset vårt ikke er der. Dette er det ville vesten. Hva er det? Det ville vesten er det landet hvor cowboyene pleide å bo. Hva pleide cowboyer å gjøre? De fortalte historier, sang sanger og spiste bønner. Toast med bønna til alle sammen! Hurra! Cowboyer liker toast med bønner. Alle liker toast med bønner. Har dere lyst til å høre en cowboysang? Kan du en ekte cowboysang, Pedro? Ja, jeg har lagd den selv, og den går sånn her. Jeg er en cowboy, og bønner er godt. Med et bing og et bang og et bø. Bønner bang, bønner bø. Bønner bingli bongli bang. Bønner bang, bønner bø. Bønner bingli bongli bang. Så en historie i teltet. Jeg kan en historie. Den må være skummel. Det var en mørk og stormfull natt i det ville vesten. Og ville rovdyr var ute og lette etter mat. Lette etter mat? Om natten? Noen dyr spiser om natten, Susie. Ville dyr! Grrr! Og den tøffe cowboyen Pedro var alene i teltet sitt. Men fikk ikke sove, for det var noe utenfor teltet. Var det et vilt dyr, Pedro? Hva var det? Det er et vilt dyr! Hjelp! Det er en liten fugl som vil kikke på Pedros telt. Jeg er sikker på at det var en ørn. Det er masse ørner i det ville vesten. Er alt i orden her? Ja da, mamma. Det er snart på tide å gå hjem. Men vi har ikke fått tid til å liksom sove ennå. Alle sammen inn i teltet igjen. God natt, partnere. God natt, cowboy Pedro. Jeg er jammen glad det ikke er noen ville dyr der ute. Et vilt dyr! Ah! Det var en ulv! Ja, det var pappa min. Pappa Ulv har kommet for å hente Unni. Alle foreldrene kommer for å hente barna sine. Ha det bra, cowboy Pedro! Ha det, alle sammen. Kommer du inn nå, Pedro? Men jeg har lyst til å liksom sove litt til. Ok. Mamma, kan jeg få komme inn nå? Ja da, tøffe lille cowboy. Selv tøffe små cowboyer liker å sove i huset iblant. Natta, Pedro. Natta, ma'am. Potetbyen. Peppa og familien hennes skal til potetbyen. Hva er potetbyen, mamma? Det er en temapark, Peppa, hvor grønnsakenes magi aldri tar slutt. Det høres litt kjedelig ut. Nei, det blir gøy! Potetby, potetby, her kommer vi! Familien har kommet fram til en potetåker. Er dette potetbyen? Ganske sikkert, og vi valgte en fin dag å dra på. Ingen køer. Er du sikker på at dette er riktig sted, pappa Gris? Det ser ut som en bondes åker for meg. Unnskyld! Er dette potetbyen? Nei, potetbyen er over der. Det var ikke helt hva jeg hadde ventet. Det er fantastisk! Hvor mange billetter?
To voksne og to barn, takk, frøken Kanin. Er det travelt her i dag? Travelt? Nei, det er stille til å være potetbyen. Ha en strålende dag! Peppas venner er også i potetbyen i dag. Hallo, alle sammen! Hallo, Peppa! Og dette er selveste herr Potet. Hjertelig velkommen til potetbyen! Stedet hvor grønnsakenes magi aldri tar slutt. Se hvordan grønnsaker gror! Lær hvordan de gjør oss friske og sunne! Og bli skutt opp i rommet med potetraketten! Peppa og vennene hennes vil ta en tur med potetraketten. Georg vil også ta en tur med potetraketten. Er du sikker, Georg? Det ser litt høyt ut. Pappa Gris liker ikke høyder. Heng i nå, pappa Gris! Jeg skal ikke bli med! Georg er for liten til å dra alene! Ok. Gjør det fort! Ja da, fort skal det gå! Georg har ombestemt seg. Kjære Georg. Kom til mamma. Jeg tror jeg går av, jeg også. God tur da! Ha det gøy, pappa Gris! Den stoppet. Jeg er glad det er overstått. Dette er gøy! Det var gøy, det. Ikke sant, pappa? Jo, veldig gøy. Mamma, hva er det? Gå rundt og sett hovene deres i hålene. Men hva skjer nå, da? Susi, du er en tomat, jo! Se, jeg er en gulrot. Ja! Og jeg er en gresskar. Velkommen til dinosaur-agen. Hils på mine dinosaur-venner! Ikke være da. De er ikke ekte. Men de er akkurat som de ville sett ut da de vandret rundt sammen på jorden. Det er feil! Hva? Triceratops levde i krittiden. Stegosaurus levde i juratiden. De kunne ikke ha vært sammen. Hvordan vet du det? Fordi jeg er en lesehest. Uansett, du, fem filleri på dem. Jeg! Men hvorfor er det dinosaurer her i potetbyen? Fordi dinosaurer spiste poteter? Nei! Uansett, barn liker dinosaurer! Dinosaur! Se her! Prøv grønnsakkarusell snurre greia! En grønnsakkarusell snurre greie! Jeg liker potetbyen! For her lærer vi om grønnsaker! Og snurrer rundt og rundt! Potetbyen. Hvor grønnsakenes magi aldri tar slutt. Regnværsleken! Det regner. Peppa og Georg må holde seg inne. Jeg liker ikke regnværsdager. Jeg liker regnværsdager, for da blir det sølepytter å hoppe i. Kan vi hoppe i sølepytter nå? Peppa, vi må vente til det slutter å regne. Når slutter det? Vi hører på værmeldingen. Her er værmeldingen. Det blir regn i hele dag. Jeg har det. Vi kan leke regnværsleken. Hva er regnværsleken? Jeg skal vise dere. Hvis jeg tar gummianna og gjemmer den et sted der dere kan se den, kan dere finne den da? Pappa! Hvis vi kan se den, har du ikke gjemt den? Se nå. Jeg setter Anna her. Nå, si meg hvor den er. Der! Helt riktig. Det er for lett, pappa. Det blir ikke så lett hele tiden. Hvem vil prøve først? Siden det er en lett lek, kan Georg prøve først. Ok, dere må vente her. Pappa setter Anna et sted hvor Georg skal finne den. Anna er et sted på rommet deres. Georg leter etter gummianna.
Men den er vanskelig å finne. Georg, du kan se den. Bare bruk øynene. Georg bruker øynene for å finne gummianna. Det blir varmere, kaldere, varmere. Georg har funnet gummianna. Hurra! Jeg så den med en gang. Denne leken er alt for lett. Ok, Peppas tur. Denne gangen skal jeg gjemme den. Mamma skal sette Anna et sted hvor Peppa skal finne den. Jeg finner den med en gang. Klart! Gummianna er et sted på kjøkkenet. Jeg skal nok finne deg, gummianna vår. Jeg vet hvor du er. Du er i vasken. Gummianna er ikke i vasken. Jeg vet det. Du gjemmer deg under bordet. Gummianna er ikke under bordet. Kan jeg få et tips, vær så snill? Den sitter hos noe annet som er gult. Noe annet gult som bor på kjøkkenet. Bananer! Der er du! Peppa har funnet gummianna. Den lå i fruktbollen. Hurra! Veldig bra! Jeg vil leke regnværsleken om igjen. Ok, denne gangen kan begge lete etter Anna. Pappa gjemmer gummianna et sted hvor Peppa og Georg skal finne den. Klar! Jeg er inne i stua! Er den i sofaen? Nei! Er den på TV-apparatet? Nei! Den er ikke noen steder! Vil du ha et tips? Den sitter på noe veldig stort og veldig klokt. Og veldig vakkert. Pappa! Den er på hodet ditt! Det er det beste gjemmestedet noensinne! Det har sluttet å regne. Skal vi leke ute, da? Men jeg vil leke regnværsleken igjen. Jeg tror du vil like uteregnværsleken enda bedre. Hva er den leken? Gi meg et tips. Først må vi finne en sølepytt. Jeg fant den! Er det leken? Nei, nå gjelder det mer enn å finne, Peppa. Hva gjør du med en sølepytt? Hopper opp og ned! Hopper opp og ned i sølepytter! Jeg liker regnværsleker! Særlig de som er med å hoppe opp og ned i sølepytter! Basketball! Det er en fin, varm dag. Peppa og vennene hennes leker i skolegården. Hallo! I dag kommer det en spesiell person for å lære dere basketball. Hallo! Pappa! Vi skal ikke hjem ennå! Vi får besøk av en spesiell lærer i dag. Det er meg! Jeg er trener! En basketballlærer kalles en trener. Du er flink, pappa! Peppa, kall meg trener! Ja vel, pappa trener! Er det noen her som kan spille basketball? Nei! Det er gøy! Du må løpe, sprette ballen og kaste den gjennom ringen! Wow! Det er så lett, så! Det er ikke så lett som det ser ut til. For å spille basketball må du trene hardt og være i form. Er du i form da, pappa trener? Ja, i kjempeform! Men pappa trener, du har stor mage. Magen min er bare muskler. Først skal jeg lære dere å få ballen herfra og hit. Det klarer jeg lett. Nei, Hasse. Du må ikke sparke. Det er fotball. Hasse, hun liker fotball. I basketball spretter du ballen med hånden. Som dette. Hvem har lyst til å prøve? Jeg! Susi Sau spretter basketballen veldig forsiktig. Det er bra, Susi. Nå kan alle sammen prøve. Alle sammen lærer å sprette ballen.
Nå skal jeg lære dere å takle. Hva er å takle? Å takle er å prøve å ta ballen fra en annen spiller, som dette. Prøv å ta ballen fra meg, Georg. Georg er veldig god til å takle. Så kaster du den gjennom ringen. Ho-ho! Du må nok øve deg litt grann mer, Georg. Nå tar vi en treningskamp. Del dere i to lag. Guttene mot jentene. Jentene er på det ene laget, og guttene er på det andre. Det er urettferdig. Vi har med masse små gutter på laget vårt. Ikke vær redd. Guttelaget vinner likevel. Ja, for vi er et superlag. Emily Elefant er veldig god til å nå høyt med snabelen sin. Emily bruker snabelen! Det er urettferdig! Hysj, Peppa! Hun er på vårt lag. Ja, da er det lov. Det er urettferdig! Da vil vi ha Emily på laget vårt. Nei, hun er på vårt lag. Ikke krangle. Alle kan være på samme lag. Ok. Nå er alle barna på ett stort lag. Men hvem skal vi spille mot? Hallo! Foreldrene har kommet for å hente barna. Jeg vet det! Dere kan spille mot de voksne. Men de er mye større enn oss. Ja, men dere har lært basketball av pappa trener. Ja, vi spiller mot dem. Vi er barnelaget! Hurra! Vi er voksenlaget! Pass opp! Jeg er god i fotball, jeg. Ja, vel, dette er basketball. Du skal kaste ballen gjennom ringen. Det er bare lov å bruke hendene. Eller snabelen. Men ikke føttene. Klar, ferdig, gå! Herr Elefant tar ballen. Han blir taklet av Georg. Pasning til Zoe Zebra og til Kjetil Kanin. Og Peppa kaster den gjennom ringen. Yippie! Barna vant kampen! Hurra! Takket være pappa trener! Kaptein Pappa Hund. Peppa og vennene hennes leker hjemme hos Hasse Hund. Jeg er sjøkaptein, og jeg seiler over havet. Vi er sjørøvere! Splitter mine brannseil! Der kommer posten! Det er herr Zebra, postmannen. God dag, mamma Hund. Jeg har et postkort til deg. Takk for det, herr Zebra. Ha en fin dag. Hvem er det postkortet fra, mamma? Det er fra kaptein Hund. Pappa! Han er endelig ferdig med jordomseilingen sin, og nå kommer han hjem. Det er fantastisk. Lurer på når han kommer. Hoi der, herr Zebra. Hallo, pappa Hund. Hallo! Pappa! Hasse! Pappa! Hasse! Pappa! Kaptein Hund har kommet hjem fra havet. Min kaptein Hund! Mamma Hund, min elskede! Hvor lenge blir du hjemme, pappa? For alltid. Jeg har bestemt at min tid på reise er over. Jeg har reist verden rundt og skapt meg en formue. Og mistet den igjen. Og skapt meg en ny! Hurra! Jeg likte å reise, men det er noe jeg savner fælt når jeg er borte. Hva da, pappa? Mine kjære, så klart! Nå henger jeg fra meg kapteinslua for godt. Jeg skal fortelle alt om reisene mine. Jeg har vært ute på bølgen blå i år og dag. Og seilt verden rundt. Hele verden rundt? Ja. Hva gjorde du på undersiden? Falt du ikke av? Nei, jeg holdt meg godt fast. Wow, for en opplevelse! Ja, visst. Og jeg har med gaver til alle sammen. Gaver! Her er en tromme til Hasse fra junglen langt borte. Tusen takk, pappa. Det er bra, Hasse! Jeg kan godt tromme høyre. Det holder med tromming forløpig!
og til vennene dine, Skjell fra en sydhavsøy. Hvis dere holder dem mot øret, kan dere høre havet. Ja, jeg kan høre bølgene. Og til min kjære mamma hund, et skrin med gull og juveler. Så vakre. De kommer godt med. Det er godt å være hjemme. Det er daggry, og kaptein Hund er tidlig oppe. Pappa, hva er det du gjør for noe? Jeg kjenner på vind, Hasse. Hvorfor det? En sjømann kjenner alltid på vind før han drar ut. Men du er jo ikke sjømann lenger nå. Ja, jeg sa visst det, dessverre. Savner du sjøen, pappa? Nei, jeg savner ikke sjøen, men jeg savner båten. Jeg har en båt som bestefar leide til meg. Aha, en nøyaktig kopi av min båt. Du kan hjelpe meg å seile den. Det høres moro ut. Peppa og vennene hennes er ved Andedammen. Skip ohoi, mannskap! Er det plass til en båt til på Bøljan Blå? Ja! Glimrende! Hasse, båten vår må ha en kaptein. Den går ikke uten! Pappa, vil du være kapteinen min? Med glede, Hasse, hvis du er første styrmann. Ja, gjerne! Sjøsett båten! Oi, oi, kaptein! Vind fra sørvest og lave bølger! Mitt forrige eventyr var å seile rundt hele jorda! Mitt nye eventyr er å seile en båt over en andedam! Ja! Kaptein Hund liker å seile over andedammer. Alle liker å seile over andedammer! Georgs nye dinosaur! Georg leker med favorittleken sin, herr dinosaur. Georg liker å leke med herr dinosaur. Herr dinosaur er laget av plast. Det er nesten umulig å ødelegge ham. Dinosaur! Grønn! Georg liker å leke med herr dinosaur i badet. Når han legger seg, tar Georg alltid herr dinosaur med seg. Dinosaur! Grrr. Georg! Herr dinosaur er ødelagt! Herr dinosaur har ikke hale lenger. Stakkars Georg! Du har hatt herr dinosaur veldig lenge. Jeg synes det er rart at han har vart så lenge. Kanskje det er på tide du får en ny dinosaur? Ja! Vi kan dra til herr Revs butikk i morgen. Dette er herr Revs butikk. Herr Revs butikk selger absolutt alt mulig. Her finner vi nok helt sikkert en fin ny dinosaur til deg, Georg. Dinosaur! Georg vil ikke ha en ny dinosaur. Se, Georg! En diger dinosaur! Dinosaur! God morgen! Hva skal det være? Vi vil gjerne ha dinosauren i vinduet. Det skal bli! Godt valg! Dette er dinobrøl. Han brøler, han går, og han synger en dinosaursang. Dinobrøl, dinobrøl, hør på dinobrølerens brøl. Wow! Wow! Dinobrøl! Vi tar den. Georg leker med dinobrøl i hagen. Du må ikke leke for vilt med dinobrøl, Georg. Han har bevegelige deler som kan gå i stykker. Georg kan ikke leke med dinobrøl i hagen. Georg vil leke med dinobrøl i badet. Georg, hvis du gjør dinobrøl våt, så slutter han å virke. Georg kan ikke leke med dinobrøl i badet. Det er kveld, og Georg har tatt med seg dinobrøl i senga. Georg! Dinobrøl! Dinobrøl har vekket meg! Kanskje dinobrøl skal sove et annet sted? Georg kan ikke ha med seg dinobrøl når han legger seg heller. Det er morgen.
Hvorfor er du så lei deg, Georg? Georg kan ikke leke med dinobrøl i hagen, på badet eller i senga. Blås i det, Georg. Dinobrøl kan fortsatt brøle. Dinobrøl, dinobrøl, hør på dinobrøl. Jeg tror batteriet må ha gått tomt, pappa Gris. Alt nå? Hvor mange batterier er det? Hundretusener! Dinobrøl trenger mange batterier for å brøle. Å, hva er dette? En trompet? Den virker ikke! Dinosaur! Det er ikke en trompet, Peppa. Du fant her dinosaurs hale. Å! Nå kan pappa Gris reparere han. Jeg skal prøve. Jeg tror den blir vanskelig å reparere. Oi! Pappa Gris har reparert herr dinosaur. Hurra! Ja, jeg er ikke så verst til å reparere ting. Georg liker herr dinosaur. Dinosaur! Grrr! Dinosaur, dinosaur, hils på ville dinosaur. Grrr! Herr dinosaur er den leken Georg liker best av alle. Den flygende dyrlegen. Peppa har med gullfisken Gulli til dyrlegen for en sjekk. Du har en frisk og sunn fisk. Hun er helt fin. Tusen takk, doktor Hamster. Hallo? Hallo, doktor Hamster. Dette er herr Elefant. Herr Elefant og familien hans er ute og går tur i fjellet. Vi fant en syk firfisle. Det heter en gekko. Edmund vet alt om firfisler. Han er en gluping. Jeg kommer snart. Kan vi bli med også? Ja da. Kom igjen. Skal vi kjøre ambulanse? Nei, det er for langt opp til fjellet. Vi drar i flyet mitt. Fly, fly! Njau! Georg liker fly. Alle mann om bord! Opp, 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 sted! Jeg ante ikke at du hadde et fly, doktor Hamster. Jo da, jeg er den flyvende dyrlegen. Gudskjelov, dyrlegen! Gjør plass! Her kommer dyrlegen! Hvor er den syke firfisselen? Se den der! Stakkars lille krabat! Hva er det som feiler firfisselen? Den har vist havnet på ryggen. Jeg skal snu den rundt. Sånn. Doktor Hamster har gjort firfisselen bedre. Ja! Enda en nødtelefon. Hallo? Hallo! Bestefar Gris her. Bestefar Gris er ute i båten sin. Det er Polly. Hun er en syk papegøye. Syk papegøye? Jeg kommer snart. Se, Polly. Den flyvende dyrlegen. Hvor skal vi lande hen? Dette er sjøfly, Peppa. Vi kan lande på vannet. Wow! Hallo. Peppa? Georg? Hallo, bestefar. Vi kom for å gjøre Polly bedre. Hvor lenge har Polly vært syk? Helt siden vi dro ut i båten. Jaha, da vet jeg hva Polly lider av. Hun er søsyk. Få Polly på tørt land. Jo før, jo bedre. Der er det en øy. Sånn, ja. Bedre, Polly? Bedre, Polly. Hurra! Polly er ikke en syk papegøye lenger. Enda en nødtelefon. Hallo? Hallo, pappa Gris her. Pappa Gris er på kontoret. Noen andunger står fast på taket. Jeg kommer snart. Takk og pris at du kom. Gjør plass. Her er doktor Hamster. Fru Ann la eggene sine på taket vårt. Og nå er ungene klekket ut.
Hvem kan lage kvakkelyder? Jeg! Jeg er flink til å kvakke! Peppa, begynn å kvakke, så følger ungene etter deg. Kvakk, kvakk, kvakk! Kvakk, kvakk, kvakk! Ta det med til andedammen nå, Peppa. Ok, jeg er andemor. Kvakk, kvakk, kvakk! Kvakk, kvakk, kvakk! Så fant andungene moren og faren sin. Takket være meg. Hallo? Er det en ny nødtelefon? Ja, det er herr Hamster. Jeg er for sent til middag. Ha det! Ha det, doktor Hamster. Tusen takk. Bare hyggelig. Slik er livet til den flyvende dyrlegen. Skygger! Det er en fin solskinnsdag. Peppa og Georg og Katrine Kanin leker gris i midten. Ta imot, Peppa! Ta imot, Katrine! Georg er grisen i midten. Og Georg prøver å fange ballens skygge. Dumme Georg! Det er ikke ballen, det er bare skyggen av den. Se! Når ballen flyttes, flytter skyggen på seg også. Du har også en skygge, Georg. Georg prøver å gå bort fra skyggen sin. Du kan jo ikke gå fra skyggen din, da. Da må du løpe fra den! Peppa prøver å løpe fra skyggen sin. Åh, den er der ennå! Hallo, alle sammen! Hei, hei, Susie! Vi prøver å løpe fra skyggene våre! Det går ikke an å løpe fra skyggen sin. Åh! Dere må bruke sparkesykkel. Whee! Susie prøver å trille vekk fra skyggen sin. Se! Men skyggen din er der ennå. Åh! Hei, alle sammen! Her kommer herr Elefant med Emily og Edmund. Hallo! Vi prøver å løpe fra skyggene våre. Men det går ikke an å løpe fra skyggen sin. Jeg vet det. Vi klarer ikke å løpe fort nok. Nei, Susie. Det kommer ikke an på hvor fort du løper. Ser du? Skyggen min er fortsatt under meg. Løp fortere, da! Selv om jeg løper fortere, holder skyggen følge med meg. Pappa! Skyggen din er for stor. Den bremser farten din. Det er ikke det, Emily. Skyggen din, den blir alltid med deg. Hvorfor det? Når noe kommer i veien for sola, så lager det skygge. Sånn som dette. Jeg har den største skyggen fordi jeg er størst. Og Georg og jeg har de minste skyggene fordi vi er de minste. Du er glup, Edmund. Jeg er en gluping. Hvem sin skygge er det? Det er den største skyggen jeg noen gang har sett. Det må være skyggen til en kjempe. Det er ikke en kjempe. Den skyggen lages av en sky. Wow! Hva slags sky er det da? Det er en stor sky. Det heter en stratocumulus. Ja, Edmund Elefant er en gluping. Se, skyggene våre blir lengre og lengre. Det er fordi sola står lavere på himmelen. Det er snart kveld. Skyggen min forsvant. Ja, Emily. Når sola går ned, forsvinner skyggene. Peppa, Georg, leggetid. Ja vel, pappa. Ha det, alle sammen. Ha det bra. Det er leggetid. Jeg er litt trist fordi skyggen min forsvant. Ikke vær det, Peppa. Elektriske lys kan lage skygger. Og vi kan lage skyggefigurer. Mamma Gris bruker hendene til å lage en skyggefigur. Det er en fugl. Hør, nå synger den. Kvirvitt, kvirvitt. Jeg er en liten fugl. Min tur.
Peppa lager en edderkopp. Jeg heter herr Stankelbein. Skummel. Georg lager en skyggefigur. Hva er det, Georg? Dinosaur! Grrr. Georg har laget en dinosaur. Den var kjempeskummel. Veldig bra, Georg. På tide å slå av lyset. God natt, Peppa. God natt, Georg. God natt, skygger. God natt, skygger. Herr Revs butikk. Mamma og pappa Gris pakker inn en gave. En gave. Er den til meg eller Georg? Nei, Peppa. Ikke til deg eller Georg. Er det en leke? Nei, det er en glassvase. Det var en litt kjedelig gave. Det er en gave til voksne. Vi har kjøpt den til bestemor og bestefar. De feirer bryllupsdag i dag. Kan jeg og Georg kjøpe en gave til dem også? Det var snilt tenkt, Peppa. Men gaver kan koste mange penger. Vi har penger på sparegrisen. Peppa og Georg har 10 kroner og 2 knapper å bruke. Ok, vi går i butikken. Dette er butikken til herr Rev. Hallo der! Kan jeg hjelpe dere? Bestemor og bestefar Gris feirer bryllupsdag. Begge er veldig gamle og trenger en gave. I butikken min får du alt. Du finner nok noe du liker. En stor bamse! Den er kjempefin! Det kan være gaven. Peppa, den er jo ikke til deg, men til bestemor og bestefar. Ja. Å, se! Leketenner. Morotenner til å trekke opp. Svært populære. Kan de være gaven til bestemor og bestefar? Jeg tror bestemor og bestefar har tenner nok fra før, Peppa. Liker bestemor og bestefar å stelle i hagen? Ja. Så kjøp et bøtte og spadesett til hver. Kjøp et, få et gratis. De har både spader, bøtter og gafler og alt fra før. Ja. Jeg har det. Bestefar liker å dra ut i båt. Der har vi det. Her borte har jeg alt en sjømann kan ønske seg. Har du sjørøverskatter? Alt unntatt sjørøverskatter. Men kanskje de liker antikviteter? Hva er aktiviteter? Antikviteter er gamle og sjeldne. Vanligvis, ja. Men jeg har nye antikviteter. Den stolen får man i et sett på 12. Fin, hva? Er den lagd av eik? Ja, av ekte plastikkeik. Er den god, da? Ikke sett deg i den! Antikke stoler skal ikke sittes i. Men hva gjør man med dem, da? Man ser på dem. Det er ikke noe gøy. Ikke for voksne engang. Å kjøpe gave til bestemor og bestefar er neimen ikke så lett. Jeg skjønner ikke. Jeg selger jo alt mulig her. Det må være noe du liker. Det er det. Jeg liker denne bamsen. Og jeg tror bestemor og bestefar også ville likt den. Da kjøper vi bamsen, da. Et svært godt valg. Hvem skal betale? 10 kroner og 2 knapper. Vekslepenger, 1 knapp. Tusen takk, herr Rev. Peppa og familien hennes har kommet for å gi gavene til bestemor og bestefar. Bestemor Gris, bestefar Gris. Hallo, kjære små. Gratulerer med jubileet. Enda en glassvase. Det er en voksengave. Derfor er den litt kjedelig. Den er nydelig. Den passer fint til de andre vasene. Georg og jeg har også kjøpt en gave. Håper dere liker den. En bamse til bestefar og meg. Tusen takk, Peppa og Georg. Han er veldig god å kose med. Heter han noe? Han heter Eddie Teddybjørn. Og hva liker Eddie å spise? Sjokolade og brokkoli. Det er den beste gaven vi har fått. Men hvis Eddie skal bo her, trenger han barn å leke med. Vi kan leke med han, bestemor.
Og hver gang dere kommer på besøk, er han klar til å leke med dere. Å, supert! Godnatteventyr. Det er leggetid. Pappa Gris leser et godnatteventyr for Peppa og Georg. Og så levde prinsen og prinsessen, undulaten og frosken. Alle levde lykkelig alle sine dager. Slik gikk det. Godnatteventyret har fått Peppa og Georg til å sovne. Godnatt, små grisene mine. Georg er våken. Dinosaur! Grrr. Georg, din slemme gris, legg deg og sov! Men Georg er ikke trøtt. Georg! Vi skal sove om natten, ikke leke! Jeg kan godt fortelle deg et godnatteventyr. Det var en gang en liten gris. Han het Georgius Gris. Og han skulle ut og tjene seg rik. Snart kom han til en skog. Liker du eventyret, Georg? Inni skogen var det et lite hus. Og inne i huset stod en bolle med grøt. Georgius var veldig sulten, så han spiste opp alt. Nam, nam, nam. Men da han var ferdig, kom Lillebjørn inn i huset. Han sa, «Hei, har du spist min magiske grøt?» Georgius sa, «Ja». Lillebjørn sa, «Det var en magisk grøt! Den gjør at du blir veldig stor!» Og så begynte Georgius å vokse seg stor. Han vokste og vokste og vokste, til han var høyere enn alle trærne i skogen. Ferdig! Er du trøtt, Georg? Nei. Ikke lite grann engang? Nei. Nei vel, da får jeg fortsette historien. Lillebjørn sa det var en kiste som inneholdt en gullskatt, og at den var ved verdens ende. Men det er alt for langt for meg å gå, for jeg er alt for liten. Georgius sa, «Jeg kan bære deg dit!» Og så gikk Georgius til verdens ende. Han gikk, og han gikk, og han gikk. Er du trøtt nå? Nei! Han gikk gjennom skog, over fjell, over hav. Og er du trøtt nå? Nei! Han gikk hele veien til verdens ende. Og fant en kiste med en gullskatt i. Og en stor drage. Grrr! Ja, en stor grønn drage med små vinger som pustet ild. Heldigvis var det en veldig snill drage. Og den sa, du kan få skatten. Men da begynte Georgius å krympe. Han krympet og krympet og krympet, til han var den samme lille Georgius som han hadde vært før. Hvordan kommer vi oss hjem nå? Sa Lillebjørn. Jeg kan fly dere hjem, sa dragen. Så Georgius og Lillebjørn hoppet opp på dragens rygg og fløy hele veien hjem til det lille huset i skogen. Og så var det slutt. Georg har sovnet. Peppa har også sovnet. Peppa, ligger du ikke i senga di? Man skal sove om natten, ikke leke. God natt, små grisene mine. Drøm søtt. Peppa og Georg sover godt i de små sengene sine. Cowboyen Pedro! Det er en fin solskinnsdag. Pedro har fått nytt leketelt. Her kommer Peppa, Georg, Hasse Hund, Susi Sau og Unni Ulv. Hallo, Pedro! Howdy, alle sammen!
Velkommen til cowboyleiren min. Jiha! Det er bare et telt. Det er en cowboyleir, hvor cowboyer sover om natten. Har du tenkt å sove her i natt? Nei. Det kan bli litt skummelt. Men vi kan late som det er natt. Men det er ikke natt nå. Vi kan late som at sola er månen. Okay. Pedro, kan vi også være cowboyer? Ja, dere kan være mine partnere. Er cowboyene mine sultne, eller? Det kan du vedde på, men det er sånn cowboyer snakker. Har resten av gutte- og jente-cowboyene også lyst på noe? Ja, gjerne, men... Pleide cowboyene alltid å slå leir ved siden av mammas kjøkken? Nei, du er nødt til å late som at huset vårt ikke er der. Dette er det ville vesten. Hva er det? Det ville vesten er det landet hvor cowboyene pleide å bo. Hva pleide cowboyer å gjøre? De fortalte historier, sang sanger og spiste bønner. Toast med bønna til alle sammen! Hurra! Cowboyer liker toast med bønner. Alle liker toast med bønner. Har dere lyst til å høre en cowboysang? Kan du en ekte cowboysang, Pedro? Ja, jeg har lagd den selv, og den går sånn her. Jeg er en cowboy, og bønner er godt. Med et bing og et bang og et bø. Bønner, bang, bønner, bø. Bønner, bingli, bongli, bang. Bønner, bang, bønner, bø. Bønner, bingli, bongli, bang. Så en historie i teltet. Jeg kan en historie. Den må være skummel. Det var en mørk og stormfull natt i det ville vesten. Og ville rovdyr var ute og lette etter mat. Lette etter mat? Om natten? Noen dyr spiser om natten, Susi. Ville dyr! Grrrr! Og den tøffe cowboyen Pedro var alene i teltet sitt. Men fikk ikke sove, for det var noe utenfor teltet. Var det et vilt dyr, Pedro? Hva var det? Det er et vilt dyr! Hjelp! Det er en liten fugl som vil kikke på Pedros telt. Jeg er sikker på at det var en ørn. Det er masse ørner i det ville vesten. Er alt i orden her? Ja da, mamma. Det er snart på tide å gå hjem. Men vi har ikke fått tid til å liksom sove ennå. Alle sammen inn i teltet igjen. God natt, partnere. God natt, cowboy Pedro. Jeg er jammen glad det ikke er noen ville dyr der ute. Et vilt dyr! Ah! Det var en ulv! Ja, det var pappa min. Pappa Ulv har kommet for å hente Unni. Alle foreldrene kommer for å hente barna sine. Ha det bra, cowboy Pedro! Ha det, alle sammen. Kommer du inn nå, Pedro? Men jeg har lyst til å liksom sove litt til. Ok. Mamma, kan jeg få komme inn nå? Ja da, tøffe lille cowboy. Selv tøffe små cowboyer liker å sove i huset iblant. Natta, Pedro. Natta, ma'am. Potetbyen. Peppa og familien hennes skal til potetbyen. Hva er potetbyen, mamma? Det er en temapark, Peppa, hvor grønnsakenes magi aldri tar slutt. Det høres litt kjedelig ut. Nei, det blir gøy! Potetby, potetby, her kommer vi! Familien har kommet fram til en potetåker. Er dette potetbyen? Ganske sikkert. Og vi valgte en fin dag å dra på. Ingen køer. Er du sikker på at dette er riktig sted, pappa Gris? Det ser ut som en bondes åker for meg. Unnskyld! Er dette potetbyen?
Nei, potetbyen er over der. Det var ikke helt hva jeg hadde ventet. Det er fantastisk! Hvor mange billetter? To voksne og to barn, takk, frøken Kanin. Er det travelt her i dag? Travelt? Nei, det er stille til å være potetbyen. Ha en strålende dag! Peppas venner er også i potetbyen i dag. Hallo, alle sammen! Hallo, Peppa! Og dette er selveste herr Potet. Hjertelig velkommen til potetbyen! Stedet hvor grønnsakenes magi aldri tar slutt. Se hvordan grønnsaker gror! Lær hvordan de gjør oss friske og sunne! Og bli skutt opp i rommet med potetraketten! Peppa og vennene hennes vil ta en tur med potetraketten. Georg vil også ta en tur med potetraketten. Er du sikker, Georg? Det ser litt høyt ut. Pappa Gris liker ikke høyder. Heng i nå, pappa Gris! Jeg skal ikke bli med. Georg er for liten til å dra alene. Ok. Gjør det fort. Ja da, fort skal det gå. Georg har ombestemt seg. Kjære Georg. Kom til mamma. Jeg tror jeg går av, jeg også. God tur da! Ha det gøy, pappa Gris. Den stoppet. Jeg er glad det er overstått. Dette er gøy! Det var gøy, det. Ikke sant, pappa? Jo. Veldig gøy. Mamma, hva er det? Gå rundt og sett hovene deres i hålene. Men hva skjer nå, da? Susi, du er en tomat, jo! Se, jeg er en gulrot. Ja! Og jeg er et gresskar. Velkommen til dinosaur-agen. Hils på mine dinosaur-venner! Ikke være da. De er ikke ekte. Men de er akkurat som de ville sett ut da de vandret rundt sammen på jorden. Det er feil! Hva? Triceratops levde i krittiden. Stegosaurus levde i juratiden. De kunne ikke ha vært sammen. Hvordan vet du det? Fordi jeg er en lesehest. Uansett, du. Fem filler på dem. Jeg! Men hvorfor er det dinosaurer her i potetbyen? Fordi dinosaurer spiste poteter? Nei! Uansett, barn liker dinosaurer! Dinosaur! Dinosaur! Se her! Prøv grønnsakkarusell snurre greia! En grønnsakkarusell snurre greie! Jeg liker potetbyen! For her lærer vi om grønnsaker! Og snurrer rundt og rundt! Potetbyen. Hvor grønnsakenes magi aldri tar slutt. Regnværsleken! Det regner. Peppa og Georg må holde seg inne. Jeg liker ikke regnværsdager. Jeg liker regnværsdager, for da blir det sølepytter å hoppe i. Kan vi hoppe i sølepytter nå? Peppa, vi må vente til det slutter å regne. Når slutter det? Vi hører på værmeldingen. Her er værmeldingen. Det blir regn i hele dag. Jeg har det. Vi kan leke regnværsleken. Hva er regnværsleken? Jeg skal vise dere. Hvis jeg tar gummianna og gjemmer den et sted der dere kan se den, kan dere finne den da? Pappa! Hvis vi kan se den, har du ikke gjemt den? Se nå. Jeg setter Anna her. Nå, si meg hvor den er. Der! Helt riktig. Det er for lett, pappa. Det blir ikke så lett hele tiden. Hvem vil prøve først? Siden det er en lett lek,
Kan Georg prøve først? Ok, dere må vente her. Pappa setter Anna et sted hvor Georg skal finne den. Anna er et sted på rommet deres. Georg leter etter gummi-Anna. Men den er vanskelig å finne. Åh. Georg, du kan se den. Bare bruk øynene. Georg bruker øynene for å finne gummi-Anna. Det blir varmere, kaldere, varmere. Georg har funnet gummi-Anna. Hurra! Jeg så den med en gang. Denne leken er alt for lett. Ok, Peppas tur. Denne gangen skal jeg gjemme den. Mamma skal sette Anna et sted hvor Peppa skal finne den. Jeg finner den med en gang. Klart! Gummi-Anna er et sted på kjøkkenet. Jeg skal nok finne deg, gummi-Anna vår. Jeg vet hvor du er. Du er i vasken. Åh. Gummi-Anna er ikke i vasken. Jeg vet det. Du gjemmer deg under bordet. Gummi-Anna er ikke under bordet. Kan jeg få et tips, vær så snill? Den sitter hos noe annet som er gult. Noe annet gult som bor på kjøkkenet. Bananer! Der er du! Peppa har funnet gummi-Anna. Den lå i fruktbollen. Hurra! Veldig bra! Jeg vil ikke regnværsleken om igjen. Ok, denne gangen kan begge lete etter Anna. Pappa gjemmer gummi-Anna et sted hvor Peppa og Georg skal finne den. Klar! Jeg er inne i stua! Er den i sofaen? Nei! Er den på TV-apparatet? Nei! Den er ikke noen steder! Vil du ha et tips? Den sitter på noe veldig stort og veldig klokt. Og veldig vakkert! Pappa! Den er på hodet ditt! Det er det beste gjemmestedet noensinne! Åh, det har sluttet å regne! Skal vi leke ute, da? Men jeg vil leke regnværsleken igjen! Jeg tror du vil like uteregnværsleken enda bedre! Hva er den leken? Gi meg tips! Først må vi finne en sølepytt! Jeg fant den! Er det leken? Nei, nå gjelder det mer enn å finne, Peppa. Hva gjør du med en sølepytt? Hopper opp og ned! Hopper opp og ned i sølepytter! Jeg liker regnværsleker! Særlig de som er med å hoppe opp og ned i sølepytter! Basketball! Det er en fin, varm dag. Peppa og vennene hennes leker i skolegården. Hallo! I dag kommer det en spesiell person for å lære dere basketball. Hallo! Pappa! Vi skal ikke hjem ennå! Vi får besøk av en spesiell lærer i dag. Det er meg! Jeg er trener! En basketballlærer kalles en trener. Du er flink, pappa. Peppa, kall meg trener. Ja vel, pappa trener. Er det noen her som kan spille basketball? Nei. Det er gøy! Du må løpe, sprette ballen og kaste den gjennom ringen. Wow! Det er så lett, så! Det er ikke så lett som det ser ut til. For å spille basketball må du trene hardt og være i form. Er du i form da, pappa trener? Ja, i kjempeform! Men pappa trener, du har stor mage. Magen min er bare muskler. Først skal jeg lære dere å få ballen herfra og hit. Det klarer jeg lett. Nei, Hasse. Du må ikke sparke. Det er fotball. Hasse hun liker fotball. I basketball spretter du ballen med hånden. Som dette. Hvem har lyst til å prøve? Jeg!
Susi Sau spretter basketballen veldig forsiktig. Det er bra, Susi. Nå kan alle sammen prøve. Alle sammen lærer å sprette ballen. Nå skal jeg lære dere å takle. Hva er å takle? Å takle er å prøve å ta ballen fra en annen spiller, som dette. Prøv å ta ballen fra meg, Georg. Georg er veldig god til å takle. Så kaster du den gjennom ringen. Ho-ho! Du må nok øve deg litt grann mer, Georg. Nå tar vi en treningskamp. Del dere i to lag. Guttene mot jentene. Jentene er på det ene laget, og guttene er på det andre. Det er urettferdig. Vi har med masse små gutter på laget vårt. Ikke vær redd. Guttelaget vinner likevel. Ja, for vi er et superlag. Emily Elefant er veldig god til å nå høyt med snabelen sin. Emily bruker snabelen! Det er urettferdig! Hysj, Peppa! Hun er på vårt lag. Ja, da er det lov. Det er urettferdig! Da vil vi ha Emily på laget vårt. Nei, hun er på vårt lag. Ikke krangle. Alle kan være på samme lag. Ok. Nå er alle barna på ett stort lag. Men hvem skal vi spille mot? Jo. Hallo! Foreldrene har kommet for å hente barna. Jeg vet det. Dere kan spille mot de voksne. Men de er mye større enn oss. Ja, men dere har lært basketball av pappa trener. Ja, vi spiller mot dem. Vi er barnelaget! Hurra! Vi er voksenlaget! Pass opp! Jeg er god i fotball, jeg. Vel, dette er basketball. Du skal kaste ballen gjennom ringen. Det er bare lov å bruke hendene. Eller snabelen. Men ikke føttene. Klar, ferdig, gå! Herr Elefant tar ballen. Han blir taklet av Georg. Pasning til Zoe Zebra og til Kjetil Kanin. Og Peppa kaster den gjennom ringen. Yippie! Barna vant kampen! Hurra! Takket være pappa trener! Kaptein Pappa Hund. Peppa og vennene hennes leker hjemme hos Hasse Hund. Jeg er sjøkaptein, og jeg seiler over havet. Vi er sjørøvere! Splitter mine bramseil! Der kommer posten! Det er herr Zebra, postmannen. God dag, mamma hund. Jeg har et postkort til deg. Takk for det, herr Zebra. Ha en fin dag. Hvem er det postkortet fra, mamma? Det er fra kaptein Hund. Pappa! Han er endelig ferdig med jordomseilingen sin, og nå kommer han hjem! Det er fantastisk! Lurer på når han kommer. Høy der, herr Zebra! Hallo, pappa hund. Hallo! Pappa! Hasse! Pappa! Hasse! Pappa! Kaptein hund har kommet hjem fra havet. Min kaptein hund! Mamma hund! Min elskede! Hvor lenge blir du hjemme, pappa? For alltid. Jeg har bestemt at min tid på reise er over. Jeg har reist verden rundt og skapt meg en formue. Og mistet den igjen. Og skapt meg en ny! Ja! Jeg likte å reise, men det er noe jeg savner fælt når jeg er borte. Hva da, pappa? Mine kjære, så klart! Nå henger jeg fra meg kapteinslua for godt. Jeg skal fortelle alt om reisene mine. Jeg har vært ute på bølgen blå i år og dag, og seilt verden rundt. Hele verden rundt? Ja. Hva gjorde du på undersiden? Falt du ikke av? Nei, jeg holdt meg godt fast. Wow, for en opplevelse! Ja, visst.
Og jeg har med gaver til alle sammen. Gaver! Her er en tromme til Hasse fra junglen langt borte. Tusen takk, pappa. Det er bra, Hasse. Jeg kan godt tromme høyre. Det holder med tromming forløpig. Og til vennene dine, skjell fra en sydhavsøy. Hvis dere holder dem mot øret, kan dere høre havet. Ja, jeg kan høre bølgene. Og til min kjære mamma hund, et skrin med gull og juveler. Så vakre. De kommer godt med. Det er godt å være hjemme. Det er daggry, og kaptein hunden er tidlig oppe. Pappa, hva er det du gjør for noe? Jeg kjenner på vind, Hasse. Hvorfor det? En sjømann kjenner alltid på vind før han drar ut. Men du er jo ikke sjømann lenger nå. Ja, jeg sa visst det, dessverre. Savner du sjøen, pappa? Nei, jeg savner ikke sjøen. Men jeg savner båten. Jeg har en båt som bestefar leide til meg. Aha, en nøyaktig kopi av min båt. Du kan hjelpe meg å seile den. Det høres moro ut. Peppa og vennene hennes er ved Andedammen. Skip ohoi, mannskap! Er det plass til en båt til på Bøljan Blå? Ja! Glimrende! Hasse, båten vår må ha en kaptein. Den går ikke uten! Pappa, vil du være kapteinen min? Med glede, Hasse, hvis du er første styrmann. Ja, gjerne! Sjøsett båten! Ai, ai, kaptein! Vind fra sørvest og lave bølger. Mitt forrige eventyr var å seile rundt hele jorda. Mitt nye eventyr er å seile en båt over en andedam. Ja! Kaptein Hund liker å seile over andedammer. Alle liker å seile over andedammer. Georgs nye dinosaur! Georg leker med favorittleken sin, herr dinosaur. Georg liker å leke med herr dinosaur. Herr dinosaur er laget av plast. Det er nesten umulig å ødelegge ham. Dinosaur! Grønn! Georg liker å leke med herr dinosaur i badet. Når han legger seg, tar Georg alltid herr dinosaur med seg. Dinosaur! Grrr. Georg! Herr dinosaur er ødelagt! Herr dinosaur har ikke hale lenger. Stakkars Georg. Du har hatt herr dinosaur veldig lenge. Jeg synes det er rart at han har vart så lenge. Kanskje det er på tide du får en ny dinosaur. Ja, vi kan dra til herr Revs butikk i morgen. Dette er herr Revs butikk. Herr Revs butikk selger absolutt alt mulig. Her finner vi nok helt sikkert en fin ny dinosaur til deg, Georg. Dinosaur! Georg vil ikke ha en ny dinosaur. Se, Georg! En diger dinosaur! Dinosaur! God morgen! Hva skal det være? Vi vil gjerne ha dinosauren i vinduet. Det skal bli! Godt valg! Dette er dinobrøl. Han brøler, han går, og han synger en dinosaursang! Dinobrøl, dinobrøl, hør på dinobrølerens brøl! Wow! Dinobrøl! Vi tar den! Georg leker med dinobrøl i hagen. Du må ikke leke for vilt med dinobrøl, Georg. Han har bevegelige deler som kan gå i stykker. Georg kan ikke leke med dinobrøl i hagen. Georg vil leke med dinobrøl i badet. Georg, hvis du gjør dinobrøl våt, så slutter han å virke. Georg kan ikke leke med dinobrøl i badet. Det er kveld, og Georg har tatt med seg dinobrøl i senga. Ja.
dinobrøl. Dinobrøl har vekket meg. Hør på dinobrølerens brøl. Kanskje dinobrøl skal sove et annet sted. Georg kan ikke ha med seg dinobrøl når han legger seg heller. Det er morgen. Hvorfor er du så lei deg, Georg? Georg kan ikke leke med dinobrøl i hagen, på badet eller i senga. Blås i det, Georg. Dinobrøl kan fortsatt brøle. Dinobrøl, dinobrøl, hør på dinobrøl. Jeg tror batteriet må ha gått tomt, pappa Gris. Alt nå? Hvor mange batterier er det? Hundretusener. Dinobrøl trenger mange batterier for å brøle. Å, hva er dette? En trompet? Den virker ikke! Dinosaur! Det er ikke en trompet, Peppa. Du fant her dinosaurs hale. Å! Nå kan pappa Gris reparere han. Jeg skal prøve. Jeg tror den blir vanskelig å reparere. Oi! Pappa Gris har reparert herr dinosaur. Hurra! Ja, jeg er ikke så verst til å reparere ting. Georg liker herr dinosaur. Dinosaur! Grrr! Dinosaur, dinosaur, hils på ville dinosaur. Grrr! Herr dinosaur er den leken Georg liker best av alle. Den flygende dyrlegen. Peppa har med gullfisken Gulli til dyrlegen for en sjekk. Du har en frisk og sunn fisk. Hun er helt fin. Tusen takk, doktor Hamster. Hallo? Hallo, doktor Hamster. Dette er herr Elefant. Herr Elefant og familien hans er ute og går tur i fjellet. Vi fant en syk firfisle. Det heter en gekko. Edmund vet alt om firfisler. Han er en gluping. Jeg kommer snart. Kan vi bli med også? Ja da. Kom igjen. Skal vi kjøre ambulanse? Nei, det er for langt opp til fjellet. Vi drar i flyet mitt. Fly, fly! Njau! Georg liker fly. Alle mann ombord! Opp, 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 sted! Jeg ante ikke at du hadde et fly, doktor Hamster. Jo da, jeg er den flyvende dyrlegen. Gudskjelov! Dyrlegen! Gjør plass! Her kommer dyrlegen! Hvor er den syke firfisselen? Se den her! Stakkars lille krabat! Hva er det som feiler firfisselen? Den har vist havnet på ryggen. Jeg skal snu den rundt. Sånn. Doktor Hamster har gjort firfisselen bedre. Ja! Enda en nødtelefon. Hallo? Hallo! Bestefar Gris her. Bestefar Gris er ute i båten sin. Det er Polly. Hun er en syk papegøye. Syk papegøye? Jeg kommer snart. Se, Polly! Den flyvende dyrlegen. Hvor skal vi lande hen? Dette er sjøfly, Peppa. Vi kan lande på vannet. Wow! Hallo! Peppa? Georg? Hallo, bestefar! Vi kom for å gjøre Polly bedre. Hvor lenge har Polly vært syk? Helt siden vi dro ut i båten. Jaha! Da vet jeg hva Polly lider av. Hun er søsyk. Få Polly på tørt land. Jo før, jo bedre. Der er det en øy! Sånn, ja. Bedre, Polly? Bedre, Polly! Hurra! Polly er ikke en syk papegøye lenger. Enda en nødtelefon. Hallo? Hallo? Pappa Gris her? Pappa Gris er på kontoret. Noen andunger står fast på taket. Jeg kommer snart. Takk!
takk og pris at du kom. Gjør plass. Her er doktor Hamster. Fru Ann la eggene sine på taket vårt. Og nå er ungene klekket ut. Hvem kan lage kvakkelyder? Jeg! Jeg er flink til å kvakke! Peppa, begynn å kvakke, så følger ungene etter deg. Kvakk, kvakk, kvakk! Kvakk, kvakk, kvakk! Ta det med til andedammen nå, Peppa. Ok, jeg er andemor. Kvakk, kvakk, kvakk! Kvakk, kvakk, kvakk! Så fant andungene moren og faren sin. Takket være meg. Hallo? Er det en ny nødtelefon? Ja, det er herr Hamster. Jeg er for sent til middag. Ha det! Ha det, doktor Hamster. Tusen takk. Bare hyggelig. Slik er livet til den flyvende dyrlegen. Skygger! Det er en fin solskinnsdag. Peppa og Georg og Katrine Kanin leker gris i midten. Ta imot, Peppa! Ta imot, Katrine! Georg er grisen i midten. Og Georg prøver å fange ballens skygge. Dumme Georg! Det er ikke ballen, det er bare skyggen av den. Se! Når ballen flyttes, flytter skyggen på seg også. Du har også en skygge, Georg. Georg prøver å gå bort fra skyggen sin. Du kan jo ikke gå fra skyggen din, da. Da må du løpe fra den. Peppa prøver å løpe fra skyggen sin. Å, den er der ennå. Hallo, alle sammen. Hei, hei, Susie. Vi prøver å løpe fra skyggene våre. Det går ikke an å løpe fra skyggen sin. Dere må bruke sparkesykkel. Susie prøver å trille vekk fra skyggen sin. Se! Men skyggen din er der ennå. Hei, alle sammen. Her kommer herr Elefant med Emily og Edmund. Hallo! Vi prøver å løpe fra skyggene våre. Men det går ikke an å løpe fra skyggen sin. Jeg vet det. Vi klarer ikke å løpe fort nok. Nei, Susie. Det kommer ikke an på hvor fort du løper. Ser du? Skyggen min er fortsatt under meg. Løp fortere, da! Selv om jeg løper fortere, holder skyggen følge med meg. Pappa! Skyggen din er for stor. Den bremser farten din. Det er ikke det, Emily. Skyggen din, den blir alltid med deg. Hvorfor det? Når noe kommer i veien for sola, så lager det skygge. Sånn som dette. Jeg har den største skyggen fordi jeg er størst. Og Georg og jeg har de minste skyggene fordi vi er de minste. Du er glup, Edmund. Jeg er en gluping. Hvem sin skygge er det? Det er den største skyggen jeg noen gang har sett. Det må være skyggen til en kjempe. Det er ikke en kjempe. Den skyggen lages av en sky. Wow! Hva slags sky er det da? Det er en stor sky. Det heter en stratocumulus. Ja, Edmund Elefant er en gluping. Se, skyggene våre blir lengre og lengre. Det er fordi sola står lavere på himmelen. Det er snart kveld. Skyggen min forsvant. Ja, Emily. Når sola går ned, forsvinner skyggene. Peppa, Georg, leggetid. Ja vel, pappa. Ha det, alle sammen. Ha det bra. Det er leggetid. Jeg er litt trist fordi skyggen min forsvant. Ikke vær det, Peppa. Elektriske lys kan lage skygger. Og vi kan lage skyggefigurer. Mamma Gris bruker hendene til å lage en skyggefigur.
Det er en fugl! Hør, nå synger den. Kvirvitt, kvirvitt, jeg er en liten fugl. Min tur! Peppa lager en edderkopp. Jeg heter herr Stankelbein. Åh, skummel! Georg lager en skyggefigur. Hva er det, Georg? Dinosaur! Grrr. Georg har laget en dinosaur. Den var kjempeskummel! Veldig bra, Georg! På tide å slå av lyset. God natt, Peppa! God natt, Georg! God natt, skygger! God natt, skygger! Herre Evs butikk! Mamma og pappa Gris pakker inn en gave. Åh, en gave! Er den til meg eller Georg? Nei, Peppa. Ikke til deg eller Georg. Åh, er det en leke? Nei, det er en glassvase. Det var en litt kjedelig gave. Hohoho, det er en gave til voksne. Vi har kjøpt den til bestemor og bestefar. De feirer bryllupsdag i dag. Kan jeg og Georg kjøpe en gave til dem også? Det var snilt tenkt, Peppa. Men gaver kan koste mange penger. Vi har penger på sparegrisen. Peppa og Georg har 10 kroner og 2 knapper å bruke. Ok, vi går i butikken. Dette er butikken til herr Rev. Hallo der! Kan jeg hjelpe dere? Bestemor og bestefar Gris feirer bryllupsdag. Begge er veldig gamle og trenger en gave. I butikken min får du alt. Du finner nok noe du liker. En stor bamse. Den er kjempefin. Det kan være gaven. Peppa, den er jo ikke til deg, men til bestemor og bestefar. Åh, ja. Åh, se! Leketenner. Morotenner til å trekke opp. Svært populære. Kan de være gaven til bestemor og bestefar? Jeg tror bestemor og bestefar har tenner nok fra før, Peppa. Liker bestemor og bestefar å stelle i hagen? Ja. Så kjøp et bøtte og spadesett til hver. Kjøp et, få et gratis. De har både spader, bøtter og gafler og alt fra før. Åja. Jeg har det. Bestefar liker å dra ut til båt. Der har vi det. Her borte har jeg alt en sjømann kan ønske seg. Har du sjørøverskatter? Alt unntatt sjørøverskatter. Åh. Men kanskje de liker antikviteter? Hva er aktiviteter? Antikviteter er gamle og sjeldne. Vanligvis, ja. Men jeg har nye antikviteter. Den stolen får man i et sett på 12. Fin, hva? Er den lagd av eik? Ja, av ekte plastikkeik. Er den god, da? Ikke sett deg i den! Antikke stoler skal ikke sittes i. Men, hva gjør man med dem, da? Man ser på dem. Det er ikke noe gøy. Ikke for voksne engang. Å kjøpe gave til bestemor og bestefar er neimen ikke så lett. Jeg skjønner ikke. Jeg selger jo alt mulig her. Det må være noe du liker. Det er det. Jeg liker denne bamsen. Og jeg tror bestemor og bestefar også ville likt den. Hoho, da kjøper vi bamsen da. Et svært godt valg. Hvem skal betale? 10 kroner og 2 knapper. Vekslepenger, 1 knapp. Tusen takk, herre. Peppa og familien hennes har kommet for å gi gavene til bestemor og bestefar. Bestemor Gris! Bestefar Gris! Hallo, kjære små. Gratulerer med jubileet! Åh, enda en glassvase. Det er en voksengave. Derfor er den litt kjedelig. Den er nydelig. Den passer fint til de andre vasene. Georg og jeg har også kjøpt en gave. Håper dere liker den. Og en bamse til bestefar og meg. Tusen takk, Peppa og Georg. Han er veldig god å kose med. Heter han noe? Han heter Eddie Teddybjørn. Og hva liker Eddie å spise?
sjokolade og brokkoli. Det er den beste gaven vi har fått. Men hvis Eddie skal bo her, trenger han barn å leke med. Vi kan leke med han, bestemor. Og hver gang dere kommer på besøk, er han klar til å leke med dere. Å, supert! Godnatteventyr. Det er leggetid. Pappa Gris leser et godnatteventyr for Peppa og Georg. Og så levde prinsen og prinsessen, undulaten og frosken. Alle levde lykkelig alle sine dager. Slik gikk det. Godnatteventyret har fått Peppa og Georg til å sovne. Godnatt, små grisene mine. Georg er våken. Dinosaur! Georg, din slemme gris, legg deg og sov. Men Georg er ikke trøtt. Georg, vi skal sove om natten, ikke leke. Jeg kan godt fortelle deg et godnatteventyr. Det var en gang en liten gris. Han het Georgius Gris. Og han skulle ut og tjene seg rik. Snart kom han til en skog. Liker du eventyret, Georg? Inni skogen var det et lite hus. Og inne i huset stod en bolle med grøt. Georgius var veldig sulten, så han spiste opp alt. Nam, nam, nam. Men da han var ferdig, kom Lillebjørn inn i huset. Han sa, hei! Har du spist min magiske grøt? Georgius sa, ja. Lillebjørn sa, det var en magisk grøt. Den gjør at du blir veldig stor. Og så begynte Georgius å vokse seg stor. Han vokste og vokste og vokste, til han var høyere enn alle trærne i skogen. Ferdig! Er du trøtt, Georg? Nei. Ikke litt grann engang? Nei. Nei vel, da får jeg fortsette historien. Lillebjørn sa det var en kiste som inneholdt en gullskatt, og at den var ved verdens ende. Men det er alt for langt for meg å gå, for jeg er alt for liten. Georgius sa, jeg kan bære deg dit. Og så gikk Georgius til verdens ende. Han gikk, og han gikk, og han gikk. Er du trøtt nå? Nei. Han gikk gjennom skog, over fjell, over hav. Og er du trøtt nå? Nei. Han gikk hele veien til verdens ende. Og fant en kiste med en gullskatt i. Og en stor drage. Grrr! Ja, en stor grønn drage med små vinger som pustet ild. Heldigvis var det en veldig snill drage. Og den sa, du kan få skatten. Men da begynte Georgius å krympe. Han krympet og krympet og krympet, til han var den samme lille Georgius som han hadde vært før. Hvordan kommer vi oss hjem nå? Sa Lillebjørn. Jeg kan fly dere hjem, sa dragen. Så Georgius og Lillebjørn hoppet opp på dragens rygg og fløy hele veien hjem til det lille huset i skogen. Og så var det slutt. Georg har sovnet. Peppa har også sovnet. Peppa, ligger du ikke i senga di? Man skal sove om natten, ikke leke. God natt, små grisene mine. Drøm søtt. Peppa og Georg sover godt i de små sengene sine. Cowboyen Pedro!
Det er en fin solskinnsdag. Pedro har fått nytt leketelt. Her kommer Peppa, Georg, Hasse Hund, Susi Sau og Unni Ulv. Hallo, Pedro! Hallo, Pedro! Howdy, alle sammen! Velkommen til cowboyleiren min. Jiha! Det er bare et telt. Det er en cowboyleir, hvor cowboyer sover om natten. Har du tenkt å sove her i natt? Nei. Det kan bli litt skummelt. Men vi kan late som det er natt. Men det er ikke natt nå. Vi kan late som at sola er månen. Okay. Pedro, kan vi også være cowboyer? Ja, dere kan være mine partnere. Er cowboyene mine sultne, eller? Det kan du vedde på med. Det er sånn cowboyer snakker. Har resten av gutte- og jente-cowboyene også lyst på noe? Ja, gjerne, men... Pleide cowboyene alltid å slå leir ved siden av mammas kjøkken? Nei, du er nødt til å late som at huset vårt ikke er der. Dette er det ville vesten. Hva er det? Det ville vesten er det landet hvor cowboyene pleide å bo. Hva pleide cowboyer å gjøre? De fortalte historier, sang sanger og spiste bønner. Toast med bønna til alle sammen! Hurra! Cowboyer liker toast med bønner. Alle liker toast med bønner. Har dere lyst til å høre en cowboysang? Kan du en ekte cowboysang, Pedro? Ja, jeg har lagd den selv, og den går sånn her. Jeg er en cowboy, og bønner er godt. Med et bing og et bang og et bø. Bønner, bang, bønner, bø. Bønner, bingli, bongli, bang. Bønner, bang, bønner, bø. Bønner, bingli, bongli, bang. Så en historie i teltet. Jeg kan en historie. Den må være skummel. Det var en mørk og stormfull natt i det ville vesten. Og ville rovdyr var ute og lette etter mat. Lette etter mat? Om natten? Noen dyr spiser om natten, Susi. Ville dyr! Grrr! Og den tøffe cowboyen Pedro var alene i teltet sitt. Men fikk ikke sove, for det var noe utenfor teltet. Var det et vilt dyr, Pedro? Hva var det? Det er et vilt dyr! Hjelp! Det er en liten fugl som vil kikke på Pedros telt. Jeg er sikker på at det da var en ørn. Det er masse ørner i det ville vesten. Er alt i orden her? Ja da, mamma. Det er snart på tide å gå hjem. Men vi har ikke fått tid til å liksom sove ennå. Alle sammen inn i teltet igjen. God natt, partnere. God natt, cowboy Pedro. Jeg er jammen glad det ikke er noen ville dyr der ute. Et vilt dyr! Ah! Det var en ulv! Ja, det var pappa min. Pappa Ulv har kommet for å hente Unni. Alle foreldrene kommer for å hente barna sine. Ha det bra, cowboy Pedro! Ha det, alle sammen. Kommer du inn nå, Pedro? Men jeg har lyst til å liksom sove litt til. Ok. Mamma, kan jeg få komme inn nå? Ja da, tøffe lille cowboy. Selv tøffe små cowboyer liker å sove i huset iblant. Natta, Pedro. Natta, ma'am. Potetbyen. Peppa og familien hennes skal til potetbyen. Hva er potetbyen, mamma? Det er en temapark, Peppa, hvor grønnsakenes magi aldri tar slutt. Det høres litt kjedelig ut. Nei, det blir gøy! Potetby, potetby, her kommer vi! Familien har kommet fram til en potetåker.
Er dette potetbyen? Ganske sikkert. Og vi valgte en fin dag å dra på. Ingen køer. Er du sikker på at dette er riktig sted, pappa Gris? Det ser ut som en bondes åker for meg. Unnskyld! Er dette potetbyen? Nei, potetbyen er over der. Det var ikke helt hva jeg hadde ventet. Det er fantastisk! Hvor mange billetter? To voksne og to barn, takk, frøken Kanin. Er det travelt her i dag? Travelt? Nei, det er stille til å være potetbyen. Ha en strålende dag! Peppas venner er også i potetbyen i dag. Hallo, alle sammen! Hallo, Peppa! Og dette er selveste herr Potet. Hjertelig velkommen til potetbyen! Stedet hvor grønnsakenes magi aldri tar slutt. Se hvordan grønnsaker gror. Lær hvordan de gjør oss friske og sunne. Og bli skutt opp i rommet med potetraketten! Peppa og vennene hennes vil ta en tur med potetraketten. Georg vil også ta en tur med potetraketten. Er du sikker, Georg? Det ser litt høyt ut. Pappa Gris liker ikke høyder. Heng i nå, pappa Gris! Jeg skal ikke bli med. Georg er for liten til å dra alene. Ok. Gjør det fort. Ja da, fort skal det gå. Georg har ombestemt seg. Kjære Georg. Kom til mamma. Jeg tror jeg går av, jeg også. God tur da! Ha det gøy, pappa Gris. Den stoppet. Jeg er glad det er overstått. Dette er gøy! Det var gøy, det. Ikke sant, pappa? Jo, veldig gøy. Mamma, hva er det? Gå rundt og sett hovene deres i hålene. Men hva skjer nå, da? Susi, du er en tomat, jo! Se, jeg er en gulrot. Ja! Og jeg er en gresskar. Velkommen til dinosaurhagen. Hils på mine dinosaurvenner! Ikke være da. De er ikke ekte. Men de er akkurat som de ville sett ut da de vandret rundt sammen på jorden. Det er feil! Hva? Triceratops levde i krittiden. Stegosaurus levde i juratiden. De kunne ikke ha vært sammen. Hvordan vet du det? Fordi jeg er en lesehest. Uansett, du. Fem filtre på dem. Jeg! Men hvorfor er det dinosaurer her i potetbyen? Fordi dinosaurer spiste poteter? Nei! Uansett, barn liker dinosaurer! Dinosaur! Se her! Prøv grønnsakkarusell snurre greia! En grønnsakkarusell snurre greie! Jeg liker potetbyen! For her lærer vi om grønnsaker. Og snurrer rundt og rundt. Potetbyen. Hvor grønnsakenes magi aldri tar slutt. Regnværsleken. Det regner. Peppa og Georg må holde seg inne. Jeg liker ikke regnværsdager. Jeg liker regnværsdager, for da blir det sølepytter å hoppe i. Kan vi hoppe i sølepytter nå? Peppa, vi må vente til det slutter å regne. Når det slutter det? Vi hører på værmeldingen. Her er værmeldingen. Det blir regn i hele dag. Jeg har det. Vi kan leke regnværsleken. Hva er regnværsleken? Jeg skal vise dere. Hvis jeg tar gummianna og gjemmer den et sted der dere kan se den, kan dere finne den da? Pappa! Hvis vi kan se den, har du ikke gjemt den? Se nå. Jeg setter Anna her. Nå
Si meg hvor den er. Der! Helt riktig! Det er for lett, pappa! Det blir ikke så lett hele tiden. Hvem vil prøve først? Siden det er en lett lek, kan Georg prøve først. Ok, dere må vente her. Pappa setter Anna et sted hvor Georg skal finne den. Anna er et sted på rommet deres. Georg leter etter gummi-Anna. Men den er vanskelig å finne. Åh. Georg, du kan se den. Bare bruk øynene. Georg bruker øynene for å finne gummi-Anna. Det blir varmere. Kaldere. Varmere. Georg har funnet gummi-Anna. Hurra! Jeg så den med en gang. Denne leken er alt for lett. Ok, Peppas tur. Denne gangen skal jeg gjemme den. Mamma skal sette Anna et sted hvor Peppa skal finne den. Jeg finner den med en gang. Klart! Gummi-Anna er et sted på kjøkkenet. Jeg skal nok finne deg, gummi-Anna vår. Jeg vet hvor du er. Du er i vasken. Åh. Gummi-Anna er ikke i vasken. Jeg vet det. Du gjemmer deg under bordet. Gummi-Anna er ikke under bordet. Kan jeg få et tips, vær så snill? Den sitter hos noe annet som er gult. Noe annet gult som bor på kjøkkenet. Bananer! Der er du! Peppa har funnet gummi-Anna. Den lå i fruktbollen. Hurra! Hurra! Veldig bra! Jeg vil leke regnværsleken om igjen. Ok, denne gangen kan begge lete etter Anna. Pappa gjemmer gummi-Anna et sted hvor Peppa og Georg skal finne den. Klar! Jeg er inne i stua! Er den i sofaen? Nei! Er den på TV-apparatet? Nei! Den er ikke noen steder! Vil du ha et tips? Den sitter på noe veldig stort og veldig klokt. Og veldig vakkert. Pappa! Den er på hodet ditt! Det er det beste gjemmestedet noensinne! Åh, det har sluttet å regne. Skal vi leke ute da? Men jeg vil leke regnværsleken igjen. Jeg tror du vil like uteregnværsleken enda bedre. Hva er den leken? Gi meg tips. Først må vi finne en sølepytt. Jeg fant den! Er det leken? Nei, nå gjelder det mer enn å finne, Peppa. Hva gjør du med en sølepytt? Hopper opp og ned! Hoppe opp og ned i sølepytter! Jeg liker regnværsleker! Særlig de som er med å hoppe opp og ned i sølepytter! Basketball! Det er en fin, varm dag. Peppa og vennene hennes leker i skolegården. Hallo! I dag kommer det en spesiell person for å lære dere basketball. Hallo! Pappa! Vi skal ikke hjem ennå! Vi får besøk av en spesiell lærer i dag. Det er meg! Jeg er trener! En basketballlærer kalles en trener. Du er flink, pappa. Peppa, kall meg trener. Ja vel, pappa trener. Er det noen her som kan spille basketball? Nei. Det er gøy! Du må løpe, sprette ballen og kaste den gjennom ringen. Wow! Det er så lett, så! Det er ikke så lett som det ser ut til. For å spille basketball må du trene hardt og være i form. Er du i form da, pappa trener? Ja, i kjempeform! Men pappa trener, du har stor mage. Magen min er bare muskler. Først skal jeg lære dere å få ballen herfra og hit. Det klarer jeg lett. Nei, Hasse. Du må ikke sparke.
det er fotball. Hasse hund liker fotball. I basketball spretter du ballen med hånden, som dette. Hvem har lyst til å prøve? Jeg! Susi Sau spretter basketballen veldig forsiktig. Det er bra, Susi. Nå kan alle sammen prøve. Alle sammen lærer å sprette ballen. Nå skal jeg lære dere å takle. Hva er å takle? Å takle er å prøve å ta ballen fra en annen spiller, som dette. Prøv å ta ballen fra meg, Georg. Georg er veldig god til å takle. Så kaster du den gjennom ringen. Ho-ho! Du må nok øve deg litt grann mer, Georg. Nå tar vi en treningskamp. Del dere i to lag. Guttene mot jentene. Jentene er på det ene laget, og guttene er på det andre. Det er urettferdig. Vi har med masse små gutter på laget vårt. Ikke vær redd. Guttelaget vinner likevel. Ja, for vi er et superlag. Emily Elefant er veldig god til å nå høyt med snabelen sin. Emily bruker snabelen! Det er urettferdig! Hysj, Peppa! Hun er på vårt lag. Ja, da er det lov. Det er urettferdig! Da vil vi ha Emily på laget vårt. Nei, hun er på vårt lag. Ikke krangle. Alle kan være på samme lag. Ok. Nå er alle barna på ett stort lag. Men hvem skal vi spille mot? Jo. Hallo! Foreldrene har kommet for å hente barna. Jeg vet det. Dere kan spille mot de voksne. Men de er mye større enn oss. Ja, men dere har lært basketball av pappa trener. Ja, vi spiller mot dem. Vi er barnelaget! Hurra! Vi er voksenlaget! Pass opp! Jeg er god i fotball, jeg. Ja, vel. Dette er basketball. Du skal kaste ballen gjennom ringen. Det er bare lov å bruke hendene. Eller snabelen. Men ikke føttene. Klar, ferdig, gå! Herr Elefant tar ballen. Han blir taklet av Georg. Pasning til Zoe Zebra og til Kjetil Kanin. Og Peppa kaster den gjennom ringen. Yippie! Barna vant kampen! Hurra! Takket være pappa trener! Kaptein Peppa Hund. Peppa og vennene hennes leker hjemme hos Hasse Hund. Jeg er sjøkaptein, og jeg seiler over havet. Vi er sjørøvere! Splitter mine bramseil! Der kommer posten! Det er herr Zebra, postmannen. God dag, mamma hund. Jeg har et postkort til deg. Takk for det, herr Zebra. Ha en fin dag. Hvem er det postkortet fra, mamma? Det er fra kaptein Hund. Pappa! Han er endelig ferdig med jordomseilingen sin, og nå kommer han hjem! Det er fantastisk! Lurer på når han kommer. Ohoi der, herr Zebra! Hallo, pappa hund. Hallo! Pappa! Hasse! Pappa! Hasse! Pappa! Kaptein hund har kommet hjem fra havet. Min kaptein hund! Mamma hund! Min elskede! Hvor lenge blir du hjemme, pappa? For alltid. Jeg har bestemt at min tid på reise er over. Jeg har reist verden rundt og skapt meg en formue. Og mistet den igjen. Og skapt meg en ny! Hurra! Jeg likte å reise, men det er noe jeg savner fælt når jeg er borte. Hva da, pappa? Mine kjære, så klart! Nå henger jeg fra meg kapteinslua for godt. Jeg skal fortelle alt om reisene mine. Jeg har vært ute på bølgen blå i år og dag, og seilt verden rundt. Hele verden rundt?
Ja. Hva gjorde du på undersiden? Falt du ikke av? Nei, jeg holdt meg godt fast. Wow, for en opplevelse! Ja, visst. Og jeg har med gaver til alle sammen. Gaver! Her er en tromme til Hasse fra junglen langt borte. Tusen takk, pappa. Det er bra, Hasse. Jeg kan godt tromme høyre. Det holder med tromming forløpig. Og til vennene dine, skjell fra en sydhavsøy. Hvis dere holder dem mot øret, kan dere høre havet. Ja, jeg kan høre bølgene. Og til min kjære mamma hund, et skrin med gull og juveler. Så vakre. De kommer godt med. Det er godt å være hjemme. Det er daggry, og kaptein hunden er tidlig oppe. Pappa, hva er det du gjør for noe? Jeg kjenner på vind, Hasse. Hvorfor det? En sjømann kjenner alltid på vind før han drar ut. Men du er jo ikke sjømann lenger nå. Ja, jeg sa visst det, dessverre. Savner du sjøen, pappa? Nei, jeg savner ikke sjøen. Men jeg savner båten. Jeg har en båt som bestefar leide til meg. Aha, en nøyaktig kopi av min båt. Du kan hjelpe meg å seile den. Det høres moro ut. Peppa og vennene hennes er ved Andedammen. Skip ohoi, mannskap! Er det plass til en båt til på Bøljan Blå? Ja. Glimrende. Hasse, båten vår må ha en kaptein. Den går ikke uten. Pappa, vil du være kapteinen min? Med glede, Hasse, hvis du er første styrmann. Ja, gjerne! Sjøsett båten! Oi, kaptein! Vind fra sørvest og lave bølger. Mitt forrige eventyr var å seile rundt hele jorda. Mitt nye eventyr er å seile en båt over en andedam. Ja! Kaptein Hund liker å seile over andedammer. Alle liker å seile over andedammer. Georgs nye dinosaur! Georg leker med favorittleken sin, herr dinosaur. Georg liker å leke med herr dinosaur. Herr dinosaur er laget av plast. Det er nesten umulig å ødelegge ham. Dinosaur! Grønn! Georg liker å leke med herr dinosaur i badet. Når han legger seg, tar Georg alltid herr dinosaur med seg. Dinosaur! Grrr! Georg! Herr dinosaur er ødelagt! Herr dinosaur har ikke hale lenger. Stakkars Georg. Du har hatt herr dinosaur veldig lenge. Jeg synes det er rart at han har vart så lenge. Kanskje det er på tide du får en ny dinosaur. Ja, vi kan dra til herr Revs butikk i morgen. Dette er herr Revs butikk. Herr Revs butikk selger absolutt alt mulig. Her finner vi nok helt sikkert en fin ny dinosaur til deg, Georg. Dinosaur! Georg vil ikke ha en ny dinosaur. Se, Georg! En diger dinosaur! Dinosaur! God morgen! Hva skal det være? Vi vil gjerne ha dinosauren i vinduet. Det skal bli! Godt valg! Dette er dinobrøl. Han brøler, han går, og han synger en dinosaursang. Dinobrøl, dinobrøl, hør på dinobrølerens brøl. Wow! Dinobrøl! Vi tar den. Georg leker med dinobrøl i hagen. Du må ikke leke for vilt med dinobrøl, Georg. Han har bevegelige deler som kan gå i stykker. Georg kan ikke leke med dinobrøl i hagen. Georg vil leke med dinobrøl i badet.
Georg, hvis du gjør dinobrøl våt, så slutter han å virke. Georg kan ikke leke med dinobrøl i badet. Det er kveld, og Georg har tatt med seg dinobrøl i senga. Georg! Dinobrøl! Dinobrøl har vekket meg! Hør på dinobrølerens brøl! Kanskje dinobrøl skal sove et annet sted? Georg kan ikke ha med seg dinobrøl når han legger seg heller. Det er morgen. Hvorfor er du så lei deg, Georg? Georg kan ikke leke med dinobrøl i hagen, på badet eller i senga. Blås i det, Georg. Dinobrøl kan fortsatt brøle. Dinobrøl, dinobrøl, hør på dinobrøl. Jeg tror batteriet må ha gått tomt, pappa Gris. Alt nå? Hvor mange batterier er det? Hundretusener! Dinobrøl trenger mange batterier for å brøle. Hva er dette? En trompet? Den virker ikke! Dinosaur! Det er ikke en trompet, Peppa. Du fant her dinosaurs hale. Nå kan pappa Gris reparere han. Jeg skal prøve. Jeg tror den blir vanskelig å reparere. Oi! Pappa Gris har reparert herr dinosaur. Hurra! Ja, jeg er ikke så verst til å reparere ting. Georg liker herr dinosaur. Dinosaur! Grrr! Dinosaur, dinosaur, hils på ville dinosaur. Grrr! Herr dinosaur er den leken Georg liker best av alle. Den flygende dyrlegen. Peppa har med gullfisken Gulli til dyrlegen for en sjekk. Du har en frisk og sunn fisk. Hun er helt fin. Tusen takk, doktor Hamster. Hallo? Hallo, doktor Hamster. Dette er herr Elefant. Herr Elefant og familien hans er ute og går tur i fjellet. Vi fant en syk firfisle. Det heter en gekko. Edmund vet alt om firfisler. Han er en gluping. Jeg kommer snart. Kan vi bli med også? Ja da, kom igjen. Skal vi kjøre ambulanse? Nei, det er for langt opp til fjellet. Vi drar i flyet mitt. Fly, fly! Njau! Georg liker fly. Alle mann ombord! Opp, sted! Jeg ante ikke at du hadde et fly, doktor Hamster. Jo da, jeg er den flyvende dyrlegen. Gudskjelov, dyrlegen! Gjør plass! Her kommer dyrlegen! Hvor er den syke firfisselen? Se den der! Stakkars lille krabat! Hva er det som feiler firfisselen? Den har vist havnet på ryggen. Jeg skal snu den rundt. Sånn. Doktor Hamster har gjort firfisselen bedre. Ja! Enda en nødtelefon. Hallo? Hallo! Bestefar Gris her. Bestefar Gris er ute i båten sin. Det er Polly. Hun er en syk papegøye. Syk papegøye? Jeg kommer snart. Se, Polly. Den flyvende dyrlegen. Hvor skal vi lande hen? Dette er sjøfly, Peppa. Vi kan lande på vannet. Wow! Hallo. Peppa? Georg? Hallo, bestefar. Vi kom for å gjøre Polly bedre. Hvor lenge har Polly vært syk? Helt siden vi dro ut i båten. Jaha, da vet jeg hva Polly lider av. Hun er søsyk. Få Polly på tørt land. Jo før, jo bedre. Der er det en øy. Sånn, ja. Bedre, Polly? Bedre, Polly. Hurra! Polly er ikke en syk papegøye lenger.
Åh, enda en nødtelefon. Hallo? Hallo, pappa gris her. Pappa gris er på kontoret. Noen andunger står fast på taket. Jeg kommer snart. Takk og pris at du kom. Gjør plass. Her er doktor Hamster. Fru Ann la eggene sine på taket vårt. Og nå er ungene klekket ut. Hvem kan lage kvakklyder? Jeg! Jeg er flink til å kvakke! Peppa, begynn å kvakke, så følger ungene etter deg. Kvakk, kvakk, kvakk! Kvakk, kvakk, kvakk! Ta det med til andedammen nå, Peppa. Ok, jeg er andemor. Kvakk, kvakk, kvakk! Kvakk, kvakk, kvakk! Så fant andungene moren og faren sin. Takket være meg. Hallo? Er det en ny nødtelefon? Ja, det er herr Hamster. Jeg er for sent til middag. Ha det! Ha det, doktor Hamster. Tusen takk. Bare hyggelig. Slik er livet til den flyvende dyrlegen. Skygger! Det er en fin solskinnsdag. Peppa og Georg og Katrine Kanin leker gris i midten. Ta imot Peppa! Ta imot Katrine! Georg er grisen i midten. Og Georg prøver å fange ballens skygge. Dumme Georg! Det er ikke ballen, det er bare skyggen av den. Se! Når ballen flyttes, flytter skyggen på seg også. Du har også en skygge, Georg. Georg prøver å gå bort fra skyggen sin. Du kan jo ikke gå fra skyggen din, da. Da må du løpe fra den. Peppa prøver å løpe fra skyggen sin. Åh, den er der ennå. Hallo, alle sammen. Hei, hei, Susie. Vi prøver å løpe fra skyggene våre. Det går ikke an å løpe fra skyggen sin. Åh. Dere må bruke sparkesykkel. Whee! Susie prøver å trille vekk fra skyggen sin. Se! Men skyggen din er der ennå. Åh. Hei, alle sammen. Her kommer herr Elefant med Emily og Edmund. Hallo! Vi prøver å løpe fra skyggene våre. Men det går ikke an å løpe fra skyggen sin. Jeg vet det. Vi klarer ikke å løpe fort nok. Nei, Susie. Det kommer ikke an på hvor fort du løper. Ser du? Skyggen min er fortsatt under meg. Løp fortere, da! Selv om jeg løper fortere, holder skyggen følge med meg. Pappa! Skyggen din er for stor. Den bremser farten din. Det er ikke det, Emily. Skyggen din. Den blir alltid med deg. Hvorfor det? Når noe kommer i veien for sola, så lager det skygge. Sånn som dette. Jeg har den største skyggen fordi jeg er størst. Og Georg og jeg har de minste skyggene fordi vi er de minste. Du er glup, Edmund. Jeg er en gluping. Hvem sin skygge er det? Det er den største skyggen jeg noen gang har sett. Det må være skyggen til en kjempe. Det er ikke en kjempe. Den skyggen lages av en sky. Wow! Hva slags sky er det da? Det er en stor sky. Det heter en stratocumulus. Ja, Edmund Elefant er en gluping. Se, skyggene våre blir lengre og lengre. Det er fordi sola står lavere på himmelen. Det er snart kveld. Skyggen min forsvant! Ja, Emily. Når sola går ned, forsvinner skyggene. Peppa! Georg! Leggetid! Ja vel, pappa! Ha det, alle sammen! Ha det bra!
Det er leggetid. Jeg er litt trist fordi skyggen min forsvant. Ikke vær det, Peppa. Elektriske lys kan lage skygger. Og vi kan lage skyggefigurer. Mamma Gris bruker hendene til å lage en skyggefigur. Det er en fugl! Hør, nå synger den. Kvirvitt, kvirvitt. Jeg er en liten fugl. Min tur. Peppa lager en edderkopp. Jeg heter herr Stankelbein. Skummel. Georg lager en skyggefigur. Hva er det, Georg? Dinosaur! Grrr. Georg har laget en dinosaur. Den var kjempeskummel. Veldig bra, Georg. På tide å slå av lyset. God natt, Peppa. God natt, Georg. God natt, skygger. God natt, skygger. Her er Revs butikk. Mamma og pappa Gris pakker inn en gave. En gave. Er den til meg eller Georg? Nei, Peppa. Ikke til deg eller Georg. Er det en leke? Nei, det er en glassvase. Det var en litt kjedelig gave. Det er en gave til voksne. Vi har kjøpt den til bestemor og bestefar. De feirer bryllupsdag i dag. Kan jeg og Georg kjøpe en gave til dem også? Det var snill tenkt, Peppa. Men gaver kan koste mange penger. Vi har penger på sparegrisen. Peppa og Georg har 10 kroner og 2 knapper å bruke. Ok, vi går i butikken. Dette er butikken til herr Rev. Hallo der! Kan jeg hjelpe dere? Bestemor og bestefar Gris feirer bryllupsdag. Begge er veldig gamle og trenger en gave. I butikken min får du alt. Du finner nok noe du liker. En stor bamse. Den er kjempefin. Det kan være gaven. Peppa, den er jo ikke til deg, men til bestemor og bestefar. Ja. Se! Leketenner. Morotenner til å trekke opp. Svært populære. Kan de være gaven til bestemor og bestefar? Jeg tror bestemor og bestefar har tenner nok fra før, Peppa. Liker bestemor og bestefar å stelle i hagen? Ja. Så kjøp et bøtte og spadesett til hver. Kjøp et, få et gratis. De har både spader, bøtter og gafler og alt fra før. Ja. Jeg har det. Bestefar liker å dra ut i båt. Der har vi det. Her borte har jeg alt en sjømann kan ønske seg. Har du sjørøverskatter? Alt unntatt sjørøverskatter. Men kanskje de liker antikviteter? Hva er aktiviteter? Antikviteter er gamle og sjeldne. Vanligvis, ja. Men jeg har nye antikviteter. Den stolen får man i et sett på 12. Fin, hva? Er den lagd av eik? Ja, av ekte plastikkeik. Er den god, da? Ikke sett deg i den! Antikke stoler skal ikke sittes i. Men hva gjør man med dem, da? Man ser på dem. Det er ikke noe gøy. Ikke for voksne engang. Å kjøpe gave til bestemor og bestefar er neimen ikke så lett. Jeg skjønner ikke. Jeg selger jo alt mulig her. Det må være noe du liker. Det er det. Jeg liker denne bamsen. Og jeg tror bestemor og bestefar også ville likt den. Da kjøper vi bamsen, da. Et svært godt valg. Hvem skal betale? 10 kroner og 2 knapper. Vekslepenger, 1 knapp. Tusen takk, herr Rev. Peppa og familien hennes har kommet for å gi gavene til bestemor og bestefar. Bestemor Gris! Bestefar Gris! Hallo, kjære små. Gratulerer med jubileet. Enda en glassvase. Det er en voksengave. Derfor er den litt kjedelig. Den er nydelig. Den passer fint til de andre vasene. Georg og jeg har også kjøpt en gave.
håper dere liker den. Og en bamse til bestefar og meg. Tusen takk, Peppa og Georg. Han er veldig god å kose med. Heter han noe? Han heter Eddie Teddybjørn. Og hva liker Eddie å spise? Sjokolade og brokkoli. Det er den beste gaven vi har fått. Men hvis Eddie skal bo her, trenger han barn å leke med. Vi kan leke med han, bestemor. Og hver gang dere kommer på besøk, er han klar til å leke med dere. Å, supert! Godnatteventyr. Det er leggetid. Pappa Gris leser et godnatteventyr for Peppa og Georg. Og så levde prinsen og prinsessen, undulaten og frosken. Alle levde lykkelig alle sine dager. Slik gikk det. Godnatteventyret har fått Peppa og Georg til å sovne. Godnatt, små grisene mine. Georg er våken. Dinosaur! Georg, din slemme gris, legg deg og sov! Men Georg er ikke trøtt. Georg! Vi skal sove om natten, ikke leke! Jeg kan godt fortelle deg et godnatteventyr. Det var en gang en liten gris. Han het Georgius Gris. Og han skulle ut og tjene seg rik. Snart kom han til en skog. Liker du eventyret, Georg? Inne i skogen var det et lite hus. Og inne i huset stod en bolle med grøt. Georgius var veldig sulten, så han spiste opp alt. Nam, nam, nam. Men da han var ferdig, kom Lillebjørn inn i huset. Han sa, «Hei! Har du spist min magiske grøt?» Georgius sa, «Ja!» Lillebjørn sa, «Det var en magisk grøt! Den gjør at du blir veldig stor!» Og så begynte Georgius å vokse seg stor. Han vokste og vokste og vokste, til han var høyere enn alle trærne i skogen. Ferdig! Er du trøtt, Georg? Nei. Ikke litt grann engang? Nei. Nei vel, da får jeg fortsette historien. Lillebjørn sa det var en kiste som inneholdt en gullskatt, og at den var ved verdens ende. Men det er alt for langt for meg å gå, for jeg er alt for liten. Georgius sa, jeg kan bære deg dit. Og så gikk Georgius til verdens ende. Han gikk, og han gikk, og han gikk. Er du trøtt nå? Nei! Han gikk gjennom skog, over fjell, over hav. Og er du trøtt nå? Nei! Han gikk hele veien til verdens ende. Og fant en kiste med en gullskatt i. Og en stor drage. Grrr! Ja, en stor grønn drage med små vinger som pustet ild. Heldigvis var det en veldig snill drage. Og den sa, du kan få skatten. Men da begynte Georgius å krympe. Han krympet og krympet og krympet. Til han var den samme lille Georgius som han hadde vært før. Hvordan kommer vi oss hjem nå? Sa Lillebjørn. Jeg kan fly dere hjem, sa dragen. Så Georgius og Lillebjørn hoppet opp på dragens rygg og fløy hele veien hjem til det lille huset i skogen. Og så var det slutt. Georg har sovnet. Peppa har også sovnet. Peppa, ligger du ikke i senga di?
Man skal sove om natten, ikke leke. God natt, små grisene mine. Drøm søtt. Peppa og Georg sover godt i de små sengene sine. Cowboyen Pedro! Det er en fin solskinnsdag. Pedro har fått nytt leketelt. Her kommer Peppa, Georg, Hassehund, Susi Sau og Unni Ulv. Hallo, Pedro! Hallo, Pedro! Howdy, alle sammen! Velkommen til cowboyleiren min. Jiha! Det er bare et telt. Det er en cowboyleir, hvor cowboyer sover om natten. Har du tenkt å sove her i natt? Nei. Det kan bli litt skummelt. Men vi kan late som det er natt. Men det er ikke natt nå. Vi kan late som at sola er månen. Okay. Pedro, kan vi også være cowboyer? Ja, dere kan være mine partnere. Er cowboyene mine sultne, eller? Det kan du vedde på med. Det er sånn cowboyer snakker. Har resten av gutte- og jente-cowboyene også lyst på noe? Ja, gjerne, men... Pleide cowboyene alltid å slå leir ved siden av mammas kjøkken? Nei, du er nødt til å late som at huset vårt ikke er der. Dette er det ville vesten. Hva er det? Det ville vesten er det landet hvor cowboyene pleide å bo. Hva pleide cowboyer å gjøre? De fortalte historier, sang sanger og spiste bønner. Toast med bønna til alle sammen! Hurra! Cowboyer liker toast med bønner. Alle liker toast med bønner. Har dere lyst til å høre en cowboysang? Kan du en ekte cowboysang, Pedro? Ja, jeg har lagd den selv, og den går sånn her. Jeg er en cowboy, og bønner er godt. Med et bing og et bang og et bø. Bønner, bang, bønner, bø. Bønner, bingli, bongli, bang. Bønner, bang, bønner, bø. Bønner, bingli, bongli, bang. Så, en historie i teltet. Jeg kan en historie. Den må være skummel. Det var en mørk og stormfull natt i det ville vesten. Og ville rovdyr var ute og lette etter mat. Lette etter mat? Om natten? Noen dyr spiser om natten, Susi. Ville dyr! Grrrr! Og den tøffe cowboyen Pedro var alene i teltet sitt. Men fikk ikke sove, for det var noe utenfor teltet. Var det et vilt dyr, Pedro? Hva var det? Det er et vilt dyr! Hjelp! Det er en liten fugl som vil kikke på Pedros telt. Jeg er sikker på at det da var en ørn. Det er masse ørner i det ville vesten. Er alt i orden her? Ja da, mamma. Det er snart på tide å gå hjem. Men vi har ikke fått tid til å liksom sove ennå. Alle sammen inn i teltet igjen. God natt, partnere. God natt, cowboy Pedro. Jeg er jammen glad det ikke er noen ville dyr der ute. Et vilt dyr! Ah! Det var en ulv! Ja, det var pappa min. Pappa Ulv har kommet for å hente Unni. Alle foreldrene kommer for å hente barna sine. Ha det bra, cowboy Pedro! Ha det, alle sammen. Kommer du inn nå, Pedro? Men jeg har lyst til å liksom sove litt til. Ok. Mamma, kan jeg få komme inn nå? Ja da, tøffe lille cowboy. Selv tøffe små cowboyer liker å sove i huset iblant. Natta, Pedro. Natta, ma'am. Potetbyen. Peppa og familien hennes skal til potetbyen. Hva er potetbyen, mamma?
Det er en temapark, Peppa, hvor grønnsakenes magi aldri tar slutt. Det høres litt kjedelig ut. Nei, det blir gøy. Potetby, potetby, her kommer vi. Familien har kommet fram til en potetåker. Er dette potetbyen? Ganske sikkert. Og vi valgte en fin dag å dra på. Ingen køer. Er du sikker på at dette er riktig sted, pappa Gris? Det ser ut som en bondes åker for meg. Unnskyld! Er dette potetbyen? Nei, potetbyen er over der. Det var ikke helt hva jeg hadde ventet. Det er fantastisk! Hvor mange billetter? To voksne og to barn, takk, frøken Kanin. Er det travelt her i dag? Travelt? Nei, det er stille til å være potetbyen. Ha en strålende dag! Peppas venner er også i potetbyen i dag. Hallo, alle sammen! Hallo, Peppa! Og dette er selveste herr Potet. Hjertelig velkommen til potetbyen! Stedet hvor grønnsakenes magi aldri tar slutt. Se hvordan grønnsaker gror. Lær hvordan de gjør oss friske og sunne. Og bli skutt opp i rommet med potetraketten. Peppa og vennene hennes vil ta en tur med potetraketten. Georg vil også ta en tur med potetraketten. Er du sikker, Georg? Det ser litt høyt ut. Pappa Gris liker ikke høyder. Heng i nå, pappa Gris. Jeg skal ikke bli med. Georg er for liten til å dra alene. Ok. Gjør det fort. Ja da, fort skal det gå. Georg har ombestemt seg. Kjære Georg, kom til mamma. Jeg tror jeg går av, jeg også. God tur da! Ha det gøy, pappa Gris. Den stoppet. Jeg er glad det er overstått. Dette er gøy! Det var gøy, det. Ikke sant, pappa? Jo, veldig gøy. Mamma, hva er det? Gå rundt og sett hovene deres i hålene. Men hva skjer nå, da? Susi, du er en tomat, jo! Se, jeg er en gulrot. Ja! Og jeg er et gresskar. Velkommen til dinosaur-agen. Hils på mine dinosaur-venner! Ikke være da. De er ikke ekte. Men de er akkurat som de ville sett ut da de vandret rundt sammen på jorden. Det er feil! Hva? Triceratops levde i krittiden. Stegosaurus levde i juratiden. De kunne ikke ha vært sammen. Hvordan vet du det? Fordi jeg er en lesehest. Uansett, du. Fem filri på dem. Jeg! Men hvorfor er det dinosaurer her i potetbyen? Fordi dinosaurer spiste poteter? Nei! Uansett, barn liker dinosaurer! Dinosaur! Se her! Prøv grønnsakkarusell snurre greia! En grønnsakkarusell snurre greie! Jeg liker potetbyen! For her lærer vi om grønnsaker. Og snurrer rundt og rundt. Potetbyen. Hvor grønnsakenes magi aldri tar slutt.